Her er noen momenter som er viktig å huske på når en skal bruke medisinsk utstyr, og som er viktig ved forflytning og mobilisering. I lov og forskrift om medisinsk utstyr så er det definert hva medisinsk utstyr er. Vi kan se på definisjonen. Med medisinsk utstyr menes i denne loven et hvert instrument, apparat, hjelpemiddel, materiale, gjenstand eller programvare med formål om diagnostisering, forebygging, overvåking, behandling eller lindring av sykdom. Eller det samme der det gjelder kompensasjon for skade eller handicap. Det kan være undersøkelse, utskiftning eller endring av anatomi eller av en fysiologisk prosess. Det kan være bruk av respirator, for eksempel. Eller svangerskapsforebyggelse. Med som medisinsk utstyr regnes også tilbehør til eller utstyr som på annen måte inngår i bruken av medisinsk utstyr. Men vi utelater produkter som har farmakologisk eller immunologisk virkning. Medisinsk utstyr har mange konkrete områder for bruk. Hvis vi ser på noen av disse, så kan det være behov for å gi kontinuerlig tilførsel av væske, for eksempel. Det kan være behov for at vi overvåker vitale tegn, at det blir gitt livsviktige medisiner eller væske, behov for å gi smertestillende, for eksempel kontinuerlig, at en avhjelper utfordringer som pasienten har grunnet sykdom eller skade, og at en sørger for ernæring. Før mobilisering er det viktig at du husker på å gi gode og tydelige avtaler med andre yrkesgrupper. Smertestillende er også viktig at det blir gitt før mobilisering. Og da er det viktig at du også husker på at det blir gitt nok tid til at disse skal virke. Du må også avklare med lege eller annet personell hvilket utstyr som kan tas bort, som du kan transportere med ved forflytning, eller om det er utstyr som gjør at pasienten må være tilkoblet nær sengen. Det er viktig også at du har en klar og tydelig avtale i forhold til tid, og at du ber om assistanse der du har behov for dette, slik at en jobber i et team med andre yrkesgrupper. Noe utstyr som du gjerne vil se ofte, kan være overvåking av blodtrykk, puls og oksygen. På det øverste bildet her ser en for eksempel en blodtrykksmansjett. Og på det nederste bildet kan en se en plett hvor en kan overvåke både oksygenmetning og puls. En kan også se at pasienten er tilkoblet via hjerteovervåking. Og det gjøres, da er det sånne lapper som er satt direkte på huden til pasienten, og så overvåker hjertet via EKG. Det kan også være overvåking, eller at en gir oksygen. Og da kan en få det for eksempel på maske, eller som her, der det er en liten svamp som er satt inn i nesen. Eller en kan også se at det blir gitt på et kateter, et nesekateter. Dette er et kateter, og sånn ser det ut før det er fiksert. Det gjøres ved at en blåser opp en ballong, og at en setter inn væske i kateteret som holder dette kateteret på plass. Slik ser kateteret ut når det er lagt inn i blæren til pasienten. Og her ser en hvordan denne ballongen er det som fikserer selve kateteret. Når dette er lagt inn hos pasienten, som vi ser for eksempel her, så ser dere at det er den ballongen som fikserer kateteret, og at posen er fiksert for seg. Det er veldig viktig at en derfor unngår drag ved forflytning eller mobilisering. Det kan være nødvendig at pasienten får smertestillende eller andre medikamenter eller væske direkte inn i årene.
Og da kan jeg legge det inn under huden og inn i åren ved et perifert venekateter, som vist her. Det kan være tilkoblet flere forskjellige typer medisinsk utstyr, men sånn som denne pumpen som leverer både væske og medisiner. En kan også ha denne tilkoblet rett under huden, så samme pumpen kan gi medikamenter også rett inn i huden. Og da kan det gjøres ved en nål slik en ser her. Den kan også være tilkoblet en annen type medisinsk utstyr som leverer for eksempel smertestillende. En kan også gi væske og medikamenter rett inn i en større vene. Det kan gjøres inn som et sentralt venøst kateter inn i en stor vene, og det kan gjøres kortvarig. En kan også ha dette liggende lenger, og da vil en gjerne bruke et Hickman-kateter. Det er fiksert på en litt annen måte, og det ender i hjerteposen. En kan også ha et kateter liggende i en stor vene, men der selve porten er operert inn under huden hos pasienten, og dette kan ligge lenge. Et sentralt venøst kateter kan også ha utgangsport i armen. Et slikt kateter, sånn som vi ser det oppe, så er det sånn en ser det når det er lagt inn hos en pasient. Og dette vil for eksempel være et sentralt venøst kateter som skal ligge kortvarig. Når vi ser på bildet under, så ser vi her er delen som du ser, slik som det er på utsiden hos pasienten, og som vi ser oppe på bildet over. Så ser en bit her. Og den delen er den som skal festes til pasienten, og det vil gjerne gjøres med sting. Og disse må vi observere at det ligger sånn, og at det er fiksert før mobilisering. Vi må ha oversikt over dette under mobilisering, og sjekke igjen etter mobilisering. Den siste delen her er den som ligger inn i selve venen hos pasienten. Og her er det hull for at det skal leveres væske og medisiner. Det er derfor viktig at det ikke trekkes ut, fordi at det da kan suges luft inn og skape stor skade. Dette er kateter som kun håndteres av personell med egen opplæring. Du kan også gi medikamenter inn under hjernehinnene, for eksempel inn i ryggmagen. Da kan det legges, sånn som her, et kateter inn i epiduralrommet, for eksempel. Og den kan være festet til medisinsk utstyr, som for eksempel denne pumpen. En kan også få væske og ernæring gjennom en sonde som går via nesen og ned i magesekken. En nasogastrisk sonde. Her er det også helt vesentlig at en unngår drag, for fiksasjonen vil for eksempel være kun denne som vi ser her. En kan også få det samme levert gjennom en sonde som går direkte inn i magesekken. Den vil kunne være fiksert, sånn som vi ser her med en plate på innsiden av magesekken, eller med en ballong. Det er viktig at vi husker på, når vi assisterer ved mobilisering og forflytning, at noen av pasientene våre har ett utstyr eller få medisinske utstyr som du må ta hensyn til ved forflytning, mens andre kan ha svært mange. Det er også noe jeg gjerne vil si, og det er at i forskriften så står det konkret om opplæring av brukere. Og det er virksomheten som skal sørge for at brukere av medisinsk utstyr får opplæring. At opplæringen blant annet gjennomføres både ved nyanskaffelse, nyansettelse og bruk av vikarer. Og at denne opplæringen skal være både systematisk og det skal dokumenteres at det er gjennomført. De kildene jeg har brukt er lov om medisinsk utstyr
og forskrift om medisinsk utstyr.